Utfordringen med å få unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge enten jobb, virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare og ta. For kritikk du enig da? I så fall så det vært en usannsynlig mislykket strategi fra regjeringen. For da har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare og ta. Unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge jobber, virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunnet vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare og ta. Samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge jobber,